Petter Øverby, nå står vi klare for å gå inn i semifinalen i sluttspillet. Hvordan er følelsen nå før vi møter Bekkelaget i morgen? Ja, det er moro. Det er moro å vite at det betyr noe, at vi virkelig, nå er det noe det gjelder. Så det blir moro. Vi kommer fra en relativt hard kamp borte mot Bodø, men vi tok hjem seieren der. Hvor viktig var det å kunne dra hjem igjen og få fri den siste helgen før vi drar i gang igjen med semifinalen? Det er klart det er viktig å få de ekstra dagene, og spesielt når det er flere lag som Haslum også, som bare spiller to kamper. Og over et langt sluttspill, så det vil være en fordel å kunne spille færre spillekamper. Nå er det Bekkelaget som står på andre siden av banen. De slo ut Arendal, utrolig nok. Det var ikke så mange som så at den kom. Hva tenker du om det laget vi skal ut og møte nå? Det er et formlag som har virkelig kommet siste delen av sesongen, både i seriespillet og i sluttspillet. Og de har spilt to veldig gode kamper mot Arendal, og er ganske imponert over den gjengen fra Bekkelaget. Hva slags styrker Elverum har som Bekkelaget kanskje mangler? Vi er først og fremst mye større enn de og mye sterkere enn de, og så har Bekkelaget på andre siden kvikke føtter og er god til å kontre, så det er to lag som spiller på litt forskjellige forser, men vi håper at vår styrke skal komme oss til gode og at vi skal slå Bekkelaget. Hva er det som er planen for å ta Bekkelaget her på hjemmebane allerede onsdag? Nei, vi må selvfølgelig da ta vare på ballen og ikke gjøre for mange tekniske feil. Samtidig så skal vi balansere det med å kunne gå på mål og legge ordentlig trykk, så vi må trene her og forberede oss godt, og så skal vi trykke til i forsvar og forhåpentligvis løpe på det. Ja. Sluttspillet startet jo med kvartfinalen mot Bodø, men det er jo nå i semifinalen det virkelig gjelder. Det er nå det begynner å dra seg til mot det som vi er ute etter, nemlig sluttspillmester og Champions League. Hvordan er følelsen i laget nå før vi braker løs i semifinalen? Nei, det er en veldig morsom ting å komme inn i sluttspillet, og du ser på hele gjengen at de er klar for det, og de har vært gjennom det her før. Og vi spilte Champions League i år, og jeg vet at veldig mange har lyst til å spille Champions League igjen, og det er en veldig stor gulrot igjen av det sluttspillet. Da ønsker vi dere lykke til her mot Bekkelaget, så håper vi at vi kan få en full hall, og at dere kan ta første stikk.